Faktisk det så løsner. At har gått år nok der for kvinnelyn hiron og pastoren. Ta så mannjøden seter kvinnelige hirar og pastorer og eldstar bant motsatt bant mot Guds åre. Hvis du så fylgjer tog og gav kjenner til så du under en av sin ande her, du under opprøstere, du blastempler og gavkjenner vannviring av Guds åre. Det akkurat det samme som du først, hvis du først til kyrkje til en anstiggelig prest, så kallet han. Så det samme. Kanst det ikke gjøre. Til at du blastempler det, og du kommer under den andan, og det blir et avverskade. Jeg synes ikke det vel, det som ikke under til andan, det synes ikke det at det som under til andan. Da man snakker vet du, så det for gandai. Det du ikke ta seg de møte, det du ikke sutja det, det du ikke sutja alvarskjevn ut i. Sjalt det var før jeg sutja det for 30 år så igjen, så sutja det ikke mer til det har givet ikke under det. Man blir for gandar, man kommer under den andan som har givet seg under. Jeg gjør meg ikke underslukt. Og så var det øyne kvarne til å gjøre det samme. Amen.